Vi skal da gå videre til Tynset og til Innlandet landsstyret, Nils Kristen Sandtrøen, som også er landbrukspolitisk talsperson i stortingsgruppa vår. Vær så god, Nils Kristen, ordet er ditt. Takk, Terje. Arbeiderpartiet er krystallklare. Det er vanlig folks tur. Men høyresiden med NHO mener at arbeidsfolk skal få mindre å kjøpe mjølk og brød for. Og når vi går til valg på en sterkere velferdsstat, der også fellesskapet skal bidra i industriutviklingen, så rykker høyreregjeringen ut og advarer mot statlig eierskap. Kanskje frykter de vår sosialdemokratiske historie i Norge, og det er derfor de nå vil fjerne historien som fellesfag. For landsmøtet, da vi opprettet Statoil, var det jo nettopp for å sørge for at arbeidsfolk og den breie lag av befolkningen skulle kunne ta del i de store naturressursene våre. Og når vi i dette programmet vedtar at også Statskog skal kunne engasjere seg i industriutvikling, går vi framtidsrettet og tungt inn på et nytt område. I Engerdalen ved svenskegrensa har en av de mest imponerende innovasjonene nå oppstått. Bygg helt uten plast. Topp for klima, for helsa og den lokale verdiskapningen. Selskapet heter Trevisjon. Og naturligvis skal vi sikre dem tilgang til både råstoff og kapital når de med sitt initiativ kan bli ledende i hele Skandinavia. Vår trevisjon i Arbeiderpartiet, det er jo å kutte utslippene, skape jobber og samtidig sikre et mer rettferdig Norge. For landsmøtet, det er en kamp i et hvert samfunn mellom dem som prioriterer fellesskapet og dem som er mer opptatt av personlig vinning. Den kampen skal vi vinne sammen.